Når han tar seg av saken, han er advokaten også. Den hellige ånd er advokaten vår. Ja. La bekymringen ligge der. Og så begynner vi å tro Gud. Og så begynner vi å lytte inn hva han har for oss. Og så begynner vi å lytte inn hva han sier vi skal ta av to steg. Og så begynner vi å gå. Det er masse her, og kanskje jeg går inn i alt i kveld. Det er masse her vi må lære oss som kristne. Det å gå i tro, og ikke i beskuelse. Et stort felt. Masse svarte hull i de fleste forsamlinger. Nå skal vi høre deg synge litt mer her, så skal vi ta en stund og søke Herren. Bjarne, han er helt fantastisk. Han har organisert alt sammen. Det er ikke han som har laget alt, men han mistenker han for å ha, han og Lille har stått på hele natt for meg. Men jeg synes vi kan gi en applaus. Ta jo sin litt ros, Bjarne og Lille. Dere er fantastiske mennesker. Vi er voldsomt glad i dere. Og vi ser det som Jesus gjør i deres liv. Og det som han har gjort. De har vært ute og vunnet tre stykker for Jesus. På en god måned. Det er sterkt. Det er voldsomt sterkt. Jeg klarer at det er Gud som har gjort det gjennom dere. Men det er så viktig at vi kan løfte opp sånne ting. For at vi kan få et eksempel. At vi kan våkne alle sammen. Og gjøre det samme. Jeg skal se det. Svein sa det. Vekkelse starter med at vi vinner en hver. Og vinner vi en hver, så får vi blod på ham. Det skal jeg love deg. Nå kan du se flere. Jeg er ikke god i huset hvis jeg ikke får lov å vinne noe jævnlig. Da vet jeg visst ikke. Da blir jeg rastløs. Nå må du be mer. Nå må du bare be mer. Jeg er rikt utrustet meg til å kåne her. Det er det beste kone jeg har hatt noen gang. Men så var ikke alt det. Jeg er så glad for det. Jeg var heldig. Far, jeg bare takker deg for at du skal møte oss i kveld i fortsettelsen også. Jeg vet du taler til mennesker nå om valg, om avgjørelser, om ting som de skal få lov å legge av på deg, komme med sine bekymringer, kom med sine kamper, og det som de gjerne ser skulle være annerledes. Kom med de som de har i familien som ikke er frelst enda, og de får legge det på deg, slik at du kan begynne å jobbe med dem. Vi ber om det, far, i Jesu Kristi navn. Amen.